utrolig hvor mye lesing jeg er nødt til å gjøre. Det er strevsomt nok med alle disse undervisningene mine. Men nå gjør alle disse Stardarlings-teamene meg i tillegg skikkelig stressa. Abba i sky vandrer hånd i hånd. Vi er stjernelys, stjernelys mellom en drøm. Piper! OSS, jeg vet det er harmoniens hage, men hadde det ikke vært det perfekte stedet for en fest? For ærlig talt, hvem trenger harmoni? Bare tenk deg, hvis jeg dekorerte alt sammen i rosa, hadde det blitt et magisk rosa eventyrland! Magisk rosa eventyrland! Plutselig føler jeg meg så harmonisk.